Trenger du en blender som mikser alt, da denne modellen noe for deg. Med en motor på 1600 watt og over 30 000 omdreininger per minutt, kan denne blenderen mikse alle slags matvarer. Du behøver derfor ikke være redd for om de frosne fruktene er for harde for blenderen. Kannen laget av tritan, som et utrolig holdbart materiale. Kannen på 2 liter, som ganske stort og passer til både smoothier og supper. Og kannen tåler fint varmen fra suppen. Kannen dessuten laget av et BPA-fritt materiale. Det betyr at det et materiale som ikke avgir giftstoffer. Dette selvfølgelig en viktig detalj. Bladene i bunnen laget av rustfritt stål, og det hele 6 stykker av dem. De produserer svært fine og utrolig kremaktige resultater. Det følger med en stav til å skyve ned ingrediensene med. Med den kan du være sikker på at alt blir mikset, slik at det dannes en jevn masse. Maskinen har 3 automatiske programmer. Ett til smoothier, ett til milkshakes og ett til supper. Det gjør det lettere å finne det programmet som gir det beste resultatet. I tillegg til de automatiske programmene har den forskjellige hastighetstrinn, så du kan selv bestemme hvor fort blenderen skal gå. En svært god funksjon pulsfunksjonen. Maskinen bruker den til å mikse i forskjellige hastigheter, så massen rekker å synke ned til bunnen der bladene sitter. Kannen tåler maskinvask, og den derfor utrolig lett å holde ren. Du får også en bok med smoothieoppskrifter, så du kommer godt i gang med den nye blenderen din. Vi sitter klare ved telefonen hvis det noe du lurer på.